Där cirka 100 år man sände barn till skola. Skola har den ramen, lär 2 + 3, det är 5. En talent ser nummer 5, färdig, sett. Men de otalenta letar efter. Det är en annan talent. Det är en annan färdighet. Det är letar efter. Kanske han ser så. Han kan inte skriva. Han ser så. Och det är 5. Och det betyder egentligen teater och kreativitet kraschar lite med denna modellen egentligen vi har byggt. Vi har byggt som pedagogik på för läring. Når det gjelder om talenter, jeg har truffet mange talenter, virkelig. Men mange av de talentene jeg har truffet, og de hadde ikke hverken disiplin eller dedikasjon. Men de hadde passion, you know, de hadde lidenskap. Men det er ikke nok. En dag frisøren min sa til meg, jeg har en sønn, og han ønsker å være skuespiller. Selvfølgelig frisøren ønsker at sønnen skal være lege, advokat eller ja, andre type ting, så det er trygg. Men sønnen sa til pappaen sin, vet du hva pappa, enten jeg blir skuespiller, eller jeg blir skuespiller. Og jeg sa til ham, når sønnen din snakker sånn, så er det, du må bare lytte. Fordi han har ikke noen andre alternativ. Når barn eller ungdommene gjenkjenner den følelsen, jeg må ha det. Det er luft for meg. Det er vann for meg. Jeg kan ikke leve uten. Så du må bare ja, akseptere. Jeg har dyp tro på at også unge mennesker og barn kan lage gyldig kunst på et hvilket som helst nivå som kan sammenlignes med hva som helst. Det mener jeg faktisk helt oppriktig. Det jeg opplever at vi jobber med her er en form for også kunstnerisk aksjonisme, vil jeg nesten kalle det. Som handler om å prøve å kutte ned, ikke fordi man er dilettanter eller noe sånt, men å prøve å kutte ned på avstanden mellom at du har en verdi, du har en historie, du er, du kan uttrykke noe, og prøve å gi de måter de kan nå fram til situasjoner hvor de kan gjøre det uten å måtte gjennom alle mulige andre porter og ulike former for kultiverende og ukultiverende systemer før de kommer dit. Noen av de morsomste møtene vi har hatt med liksom, ungdommer i dette rommet er jo det at vi i begynnelsen lagde liksom, en ganske hardkjør, hvor alle måtte innom absolutt alle ulike kunstuttrykk, selv om man kom hit og ville være danser. Og forstod ikke hvorfor man måtte lese Fosse. Men det som var utrolig viktig når vi bygde opp Mangfoldig scenen, var det at alle skal ha lov til å finne ut hvem de er, og hva de liker, og hva de har lyst til å gjøre. Men da må du kunne velge bort ting. Men for å kunne velge bort noe, så må det være et alternativ. Så det var veldig viktig for oss å vise frem hele spektret av hva kunst kunne være. Det å gi dem den kapasiteten til å kunne ta informerte valg om hvem de er og hva de er, det var utrolig viktig for oss. Og det tenker jeg også er overførbart inn i skolesystemet, inn i liksom de estetiske fagene, at vi må rett og slett klare oss å gi en så stor bredde i hva kunst kan være, hva slags uttrykk som er tilgjengelig, hvilke historier som kan fortelles, for at man skal kunne finne sin egen. Og så handler det jo klart om kapasitet, hvor mye tid har man til hver enkelt ungdom, hvor mye tid har man til hver enkelt elev. Men om man så bare har disse små, små øyeblikkene, hvor man kan se hverandre i øynene en til en, så tror jeg liksom det viktigste man kan gjøre er å ta folk på alvor. Det handler ikke om talent, fordi det handler faktisk om å kunne se å kunne åpne hvilke muligheter hver enkel menneske har. Og for meg det er den mangfoldige scene, det er den sted som du kan treffe de andre som har den andre stil.
selve system er som de søker kun på talent, og de søker ikke på færdigheter eller kunskaper som selve kropp har. Hvis man tænker, at det findes flere muligheder i hver enkelt, så vi har veldig mye jobb for at kunne observere faktisk hver enkelt menneske og kunne give rum for at de kunne vise frem, hvad de har ind. Min generation, jeg måtte, vi må tørre at kritisere ungdommene. Og så det er veldig mye ting, veldig, okay, skjønner ikke, liksom, veldig mye liksom, det er sånn type dans mellom generationer. Det er en mærkelig tango som går. Så jeg ønsker at det skal være lidt sådan ordentlig tango. Hvad er det du driver med? Fortæl. Vi må tørre og så vi må have en ordentlig diskussion. Dette var et af de første steder, jeg virkelig blev taget på alvor. Min stemme betydde noget, at min stemme var værdifuld, at min historie var værdifuld for flere end mig selv. Den følelsen af egenværdi og mestring, som kommer med den type opmuntring og støtte. Det trænger du ikke en stor teatersal for at give nogen. Det er virkelig muligt at gøre i et klasserum, eller på en fritidsklub, eller i AKS. Jeg blev sett. Jeg blev lyttet til. Jeg blev opmuntret. Og jeg fik lov til at føle mig som en førstegangs Oslo-borger på en helt egen måte. At det at jeg var her var like verdifullt som at nogen andre skulle være det. Og det var en følelse jeg ikke havde kjent på før. Før det var nogle voksne som virkelig, virkelig så mig. Og det tror jeg kanskje er det vigtigste at tage med sig.